Det du ser, ser også mange andre. Ikke bare er La Manga naturskjønt, men det er også et fint sted å være for fotballspillere som vil i form. Imidlertid er det én ting som nykommerne i Kielsdalen hvert år må gjennom, som de kanskje ikke gleder seg så mye til. I dag var det tid for tyrkiske straffer. Konseptet er 10 runder rundt ballen i raskt tempo, med påfølgende straffe. Først ut, Bobby Friberg da Cruz. Artig fall der, og fulgt av en hånlig latter fra lagkamerat Conny Monson. Neste mann ut, Henry Joseph. Legg merke til han som burde være eksperten på tyrkiske straffer. Adam Given overvåker det hele i bakgrunnen. Henry Joseph, med meget god stil til å begynne med, men etter hvert viser det seg at han jublet for tidlig. Trenger definitivt noen sekunder på å ta seg inn. Så Kim Holmen, tidligere turner, bør ha en god øvelse her, men dette gir ikke 10 blank, Kim. Definitivt ikke. Det er nok noen år siden du var konge i frittstående eller skranke. Lørdagskvelden ble dette en god følelse. Lagkameratene syntes tydeligvis ikke at tyrkisk straffe alene var nok for fjorårets kaptein Roger Risholt. Da han kom fram for å skyte, var det ikke bare én, men 4 baller. Roger, han ble ikke oppgitt, men et fantastisk spark med begge ben samtidig ga 2 mål. Siste mann ut, prøvespillende Lars Ivar Målskred. Denne øvelsen er vel ingen fordel for langstrakte menn som han. Noe stiv virker han, men etter hvert ser vi at han faktisk klarer å få av gårde et ganske brukbart skudd. Han prøvde lenge å stritte imot å ta straffa, men det syns nok han syns nok det var litt morsomt etterpå. Vi håper at spillerne er kvitt svimmelheten til fredag. Da spiller vi kamp mot FK Haugesund.